President, representantforslaget som behandles i dag dekker nesten alle sider av tannhelsefeltet, og jeg vil derfor minne om regjeringens innsats siden vi tiltrådte i 2013. I Granavolden-plattformen står det at, citat, vi må videreutvikle tannhelsetjenesten og gradvis utvide skjermingsordningene. Det har skjedd en utvidelse av skjermingsordningene, og stadig flere mottar nå stønad til tannbehandling fra folketrygden. I 2014 mottok 400 000 voksne stønad til tannbehandling, og i 2020 mottok 500 000 en slik stønad. Siden 2014 er det utbetalt om lag 350 millioner kroner til flere tusen eldre som har fått implantatfestet protese, som betyr mye for evnen til å spise og snakke. Samme år økte vi også taksene for personer med munntørrhet, og siden det er det bevilget over 800 millioner kroner til denne gruppen. Regjeringen fremmer i 2017 forslag om overføring av den offentlige tannhelsetjenesteansvaret til kommunene. Under stortingsbehandlingen ble det fattet vedtak om en prøveordning for de kommunene som ønsket å overta ansvar for tannhelsetjenesten. Prøveordningen er utsatt på grunn av koronapandemien. Regjeringen har økt forskningsinnsatsen gjennom en tiårig forsknings- og innovasjonsutviklingsstrategi for oral helse, og med å styrke de regionale odontologiske kompetansesentrene. En nasjonal nettverksgruppe følger opp forskningsstrategien, og rapporteringen viser at det allerede har ført til økt publisering av eksterne forskningsmidler. Jeg vil også gjennomføre en ekstern evaluering av kompetansesentrene, med avvente andre utredninger som berører sentrene. Regjeringen har aktivt støttet opp om utvikling av psykolog- og tannbehandlingstilbud i fylkeskommunens tannhelsetjeneste til personer som er utsatt for tortur eller overgrep, og personer som har stor angst for tannbehandling. Dette har vært viktig som en satsing som har nådd mange mennesker, men til det stort behov og underforbruk av tannhelsetjenester. Ordningen er styrket med 12 millioner kroner i 2013 til 100 millioner kroner nå i 2021. Og jeg er klar over at det er lange ventetider, og avventer også den pågående evalueringen. President, jeg vil videre nevne at direktoratet gitt i oppdrag i gang setter et forprosjekt for innsamling og behandling av tannhelsedata i det kommunale pasient- og brukerregistret. Oppdraget omfatter også innlemming av privat tannhelsesektor. Tannhelsedata, som er tilgjengelig i KPR, vil gi sentrale og kommunale myndigheter grunnlag for planlegging, styring, kvalitetsforbedring, finansiering og evaluering av kommunale helse- og omsorgstjenester. Dataen skal også kunne brukes til å analysere forskning og vil gi en helt annen oversikt over tannhelsen enn det vi har i dag. Dette arbeidet må ses i sammenheng med arbeidet med en teknisk nyutvikling av Forbrukerrådets prisportal, hvakostertannlegen.no. Regjeringen har styrket portalen med 5 millioner kroner for 2021. Det er i dag fremmet mange ulike forslag med ulik tilnærming, ulik fart for gjennomføring og ulike omfang. I like med andre områder i samfunnet er det viktig utfordring overfor tannhelsefeltet. Jeg vil imidlertid understreke at alle endringer og utvidelser innebærer behov for grundig utredning, hvor direktorat og fagmiljø bør delta. Et eksempel er gjennomgangen av stønadsordningen for skjeve ortopedi. Som kjent er det allerede i gang flere forsøk i tillegg til TOO-tilbudet. Disse er forsøk med tannhelsetjenester på sykehus og bruk av private tannhelsetilbudere for brukere av omsorgstjenester som har rettigheter til tannhelsetjenesten. Videre har jeg gitt Helsedirektoratet i oppdrag å utrede særskilte stønadsordninger over folketrygden. Jeg mener at videreutvikling av tannhelsetjenesten og gradvis utvidelse av skjermingsordningene bør gjøres med utgangspunkt i kriterier og prinsipper for prioritering i den offentlig finansierte tannhelsetjenesten. Jeg har varslet om i kort tid kommer til å legge frem en stortingsmelding om oppfølging av Blankholm-utvalgets utredning om prinsipper for prioritering i den kommunale helse- og omsorgstjenesten og for offentlig finansierte tannhelsetjenester, oppfølgingen av NOU 2018-16. Denne meldingen vil bli viktig for prioritering i tannhelsetjenesten og for videreutvikling av tannhelsefeltet i Norge, president. Det åpnes opp for replikkordskiftet. Første replikant er Tellef Inge Mørland. Mørland? President, helseministeren startet med å minne om regjeringens innsats på tannhelsefeltet siden 2013. Kanskje hadde jeg valgt å forbigå i stillhet, fordi regjeringen har ikke levert så mye hvis jeg hadde vært helseministeren.
Og en ting de ikke har levert på, det er et vedtak her i denne sal fra 2018 om å styrke norsk tannhelse, der man nettopp ba om en forbedring av refusjonsordningen, der man nettopp ba om å sørge for at folk uavhengig av økonomi skal få gjennomført nødvendig tannhelsebehandling. Fortsatt er det ikke levert noe fra regjeringen på dette anmodningsvedtaket. Hva er grunnen til det, og når kan vi forvente at regjeringen har tenkt å innfri på dette? Statsråd Høie. President, det er absolutt ingen grunn til å forbigå i stillhet de satsingene som regjeringen har gjort på tannhelse i disse siste 7 årene. Tvert imot, vi ser jo at stadig flere får stadig mer av sine utgifter dekket over folketrygden når det gjelder tannhelse som en del av de endringene som har gjort. Det er positivt og i tråd med det som også er regjeringen sin politikk. Nå jobber vi med en egen stortingsmelding som også er viktig, nettopp fordi vi må også, bør også etablere noen prioriteringskriterier for den videre utvikling av tannhelsefeltet. Det er viktig, president, for alle partier som er opptatt av å styrke tannhelsefeltet og sørge for at større deler av befolkningen som har store tannhelseutgifter eller sykdom i munnen, president, får bedre skjermingsordninger. Da er det viktig å ha noen gode kriterier å prioritere etter, president. Mørland? President, det er dessverre ikke slik at stadig flere får mer dekka når det gjelder tannhelse. Blant annet så har denne regjeringen kuttet 100 millioner når det gjelder støtte til tannregulering. Man brukte ikke de pengene på å styrke satsene for de som har størst behov, så en 100% refusjon er ikke 100%, en 70% er ikke 70% for de med de aller største behovene. Tvert imot så har vi opplevd at i store deler av denne perioden så har de satsene blitt underregulert. Et av de tiltakene Arbeiderpartiet i den forbindelse har påpekt, det er ønsket om et pristak på denne type tannhelsetjenester som de offentlige delvis finansierer. I 2018 uttalte Høyres helsepolitiske talsperson Stensland i en sak hos NRK om rådyr tannregulering at vi trenger en opprydning, og jeg mener det må på plass en avtale mellom tannlegeforeningen og staten for å få regulert prisene. Hvorfor er det likevel slik at helseministeren og regjeringen stemmer imot våre forslag og er motstander av å få en bedre regulering av disse tannhelsetjenestene som det offentlige er med og bidrar på finansieringen til? Statsråd Høie. President, som jeg sa i mitt innlegg, så er det klokt at forslag og tiltak ses i en større sammenheng, og det er jo også det som jeg sa i mitt innlegg at regjeringen jobber med. For det å bare ta et enkelt virkemiddel og innføre dette i denne sektoren, det kan få helt utilsiktet konsekvenser, både for innbyggerne og de som tilbyr tannhelsetjenester, president. Mørland? President, ja, det er jo da et spørsmål om dette kuttet til regjeringen på tannregulering ble sett i en større sammenheng. Et annet område der man kan lure på om regjeringen så det i en større sammenheng, det var når man kutta i en litt annen privat ordning, til private tannleger, og innførte da en TOO-ordning for mennesker som har vært utsatt for tortur og overgrep eller sterk angst for tannbehandling. Der ser vi nå etter at regjeringen med FRP opprettet den ordningen at det er flere års ventetid, og under koronaen har det gått fra vondt til verre. Dette er folk som ofte er i en sårbar livssituasjon, og som da på mange måter blir holdt for narr. Mener regjeringen at måten TOO-ordningen ble innført på har vært vellykka, og hvis ikke, vi ser det er en evaluering på gang, hva kan vi forvente at helseministeren vil gjøre for å forbedre de manglene vi ser i TOO-ordningen i dag? Statsråd Høie. President, ja, denne pasientgruppen får jo nå et bedre tilbud gjennom at ordningen har blitt styrket år for år. Og det er ikke det samme tilbudet som disse fikk tidligere hos private spesialister. Nå får de et tverrfaglig tilbud med blant annet psykologkompetanse og annen kompetanse for å nettopp hjelpe dem med enten de traumene som man har etter tidlige opplevelser, eller tannlege forbi som hindrer dem å få tannlegehjelp. Det er noe helt annet, president, enn den ordningen som var før. Og årsaken til at det er lange ventetider er jo manglende kapasitet, og det er også årsaken at vi har styrket kapasiteten på dette området, men det viser jo også det store underdekte behovet eller var på dette ordningen under den gamle ordningen. Neste replikant er Kjersti Toppe. Toppe? Takk. Det er masse debatt om en
tannhelsereform i dag. Men jeg er også opptatt av de som allerede har rettigheter i dagens ordning, for det er jo faktisk en god del. Jeg tenker spesielt på de eldre som har rett på gratis tannhelsetjeneste dersom de får hjemmetjeneste eller er innlagt i en institusjon. Så vet vi at langt ifra alle får det tilbudet de har krav på ute. Hva vil statsråden gjøre for å sikre at fylkeskommunen faktisk gjør den plikten de har til å gi disse pasientene regelmessige tilbud i den offentlige tannhelsetjenesten, og hva vil statsråden gjøre for å nå dette her skal bli en realitet og en rettighet som blir innfridd? Statsråd Høie? Det er mange som har sett etter ulike løsninger for å sikre det. Nå fikk Fremskrittspartiet i budsjettforhandlingen i fjor gjennomslag for en prøveordning som skal gjennomføres nå i Agder og i Viken. Det blir veldig spennende å se resultatene av den. Og så mener jeg, president, og det vet jo representanten også godt fra tidligere debatter, at en av mine, eller min vurdering av en av hovedårsaken til at dette skjer, er at Stortinget viselig har plassert tannhelsetjenesten hos fylkeskommunen, som ikke har ansvar for noen andre helsetjenester, gått på god avstand fra de som har ansvar for de andre pleie- og omsorgstjenestene som denne gruppen har. Og det er en valg av organisering som jeg er helt overbevist om, innebærer at mange innbyggere i Norge ikke får innført de rettighetene som de har. Men dessverre der fikk ikke regjeringen gjennomslag for vår reform, som sannsynligvis hadde ryddet opp i det grunnleggende problemet som en står for på dette området. Toppe. Takk for det. Nå er det jo slik at fylkeskommunen klarer jo å gi tilbud om videregående skole over hele landet. Og det er jo spesielt å skylde på at fylkeskommunen ikke vil kunne ta dette ansvaret, og at det skal bli en bedre styring dersom det skal bli et kommunalt ansvar når Fagmiljø- og Tannlegeforeningen advarer mot det. For fagmiljøene vil kunne bli forvitret. Så nå er det jo slik at statsråden har ikke flertall for en slik reform. Og det er jo en par år siden fikk jeg vite det, at dette går ikke gjennom. Og da igjen mitt spørsmål, gjør altså da statsråden ingenting for å sikre disse pasientene en bedre oppfølging? Det kunne jo tenkes at den kunne styrke økonomien til fylkeskommunene, slik at det i hvert fall ikke var der det stod på når en eventuelt må kutte i tannklinikker, og at den ikke gjør mer oppsøkende virksomhet på tannhelsefeltet. Statsråd Høie? President, fylkeskommunen og kommunens økonomi er jo styrka, men det betyr ikke nødvendigvis at fylkespolitikerne prioriterer tannhelse for det. Og så er det sånn at det er ikke sånn at vi ikke gjør noen ting, men vi vil iverksette et forsøk med det som er modellen som vi ikke fikk gjennomslag for, men det har blitt utsatt på grunn av pandemien. Og så iverksetter vi også et forsøk med en annen modell, som på bakgrunn av den enigheten som vi har med Fremskrittspartiet. Så her må man jo da forsøke ulike modeller for å kompensere for at det ikke er flertall for å gjøre det som er det mest naturlige, nemlig sette ansvar for denne delen av helsetjenesten, der en har ansvar for resten av kroppen. Veldig mange av innleggene her på talerstolen handler om at munnen er en naturlig del av kroppen, tennene er en del av kroppen, men det er jo da veldig rart hvis den er veldig opptatt av det, hvorfor den har plassert ansvar for akkurat tennene som en kroppsdel i fylkeskommunen, mens resten av kroppen er kommunens ansvar, president. Neste replikant er Nicholas Wilkinson. Wilkinson? President, vi må snakke om tortur og overgrep. Denne ordningen nå er uverdig. Nå er det 208 uker venteliste for første inntakssamtale i Møre og Romsdal. TOO mangler 20 millioner kroner i 2020. De har funnet 4 millioner kroner fra 2019, men mangler 16 millioner kroner. Da er det et veldig kort og konsist spørsmål til Bent Høie. Vil regjeringen, i samarbeid med SV eller FAP eller andre, foreslå 16 millioner kroner til revidert nasjonalbudsjett for at disse personene skal få hjelpen de skal ha? Statsråd Høie?
President, regjeringen og Fremskrittspartiet har styrket denne ordningen jevnlig. Stort sett i de fleste budsjettbehandlingene som har hatt, så har denne ordningen blitt styrket, og det vil vi fortsette med, president. Wilkinson? President, jeg fikk ikke svaret. Jeg spurte veldig tydelig. Vil regjeringen og FAP eller andre partier på Stortinget sette inn 16 millioner kroner mer i revidert nasjonalbudsjett for at disse pasientene får hjelpen de skal ha? Men jeg har også et annet spørsmål, og det er at regjeringen har kuttet skattene mye. Men de har også kuttet de har kuttet 9 milliarder kroner til de aller rikeste i landet. Jeg forstår ikke hvorfor helseministeren har prioritert skattekutt for de aller rikeste i stedet for tannhelsereform. Fordi tannhelsereformen vil koste ca. 9 milliarder kroner i egenandelstaket vi har i dag. Hvorfor er regjeringen og helseministeren mer for skattekutt for de rike enn en tannhelsereform for at alle skal få hjelpen de trenger? Statsråd Høie? President, på det første spørsmålet som representanten tar opp, så tror jeg han vet å svare på det selv. Høyre har ikke tenkt å gå vekk fra budsjettavtalen med Fremskrittspartiet og inngå budsjettforlik med SV i revidert nasjonalbudsjett, så det er ikke oppfattet at representanten vet utmerket godt svaret på selv. Og så er det sånn at det er ingen her i denne salen som har andre penger å bruke enn de pengene som blir skapt i det norske samfunnet. Og Høyre og regjeringen har en politikk som bidrar til at det blir skapt både arbeidsplasser og verdier i dette samfunnet som gjør at vi kan styrke velferden. Det er en av årsakene til at denne regjeringen har kunnet bruke de store pengene på nettopp å styrke velferden, på å styrke kommunens økonomi, på å styrke helsetjenesten, på å gjennomføre viktige velferdsordninger der vi nettopp løfter opp de som har de største behovene i samfunnet. Men med SV sin politikk så hadde det blitt mindre verdier å fordele, president, og da hadde det også gått ut over velferden til folk flest. Neste replikant er Seher Aydar. Aydar? President, undersøkelser viser at folk med lav inntekt har vesentlig dårligere tannhelse enn de med bedre råd. Arbeidsledige, uføre og studenter ligger over snittet blant dem med udekket behov for behandling. Før pandemien viste tallene at en av tre utsetter tannlegebesøk av økonomiske årsaker. Vi kan tro og anta at det er flere som ikke har råd nå. DNB skriver på nett at forbrukslån det er dyrt. Men en DNB-forbrukerøkonom uttaler at de har forståelse for at noen må låne for å få råd til uforutsette utgifter som store tannlegeregninger. Det er en enorm fallitterklæring for velferdsstaten. Mener statsråden at noen skal måtte ta opp forbrukslån for å gå til tannlege, eller støtter han en tannhelsereform? Statsråd Høie? President, en bør se på hvordan står det til med den norske tannhelsen. Og den norske tannhelsen står det ganske bra til med. For eksempel sammenlignet med land som har en annen offentlig finansiering av tannhelsen enn det vi har i Norge. Så hvis man ser på den norske helsetjenesten og spør seg spørsmålet, hvor er det behov for mellom 5 og 9 milliarder kroner henne? Hvor er de store helseutfordringene i befolkningen? Og da, president, da vil ikke svaret være at det riktige vil være å bruke så store summer på den delen av helsen i befolkningen som det står veldig, eller ganske bra til med, sammenlignet med andre områder. Så jeg tror, president, at det må ta inn over seg at hvis en styrer helsetjenesten og har ansvar for helsetjenesten sine budsjetter, så bør han også stille seg spørsmålet når en har ekstra penger å bruke, hvor får en mest helse i befolkningen av å bruke de pengene, og hvor er de største utfordringene. Og president, når jeg får mer penger å bruke på helse, så vil jeg bruke de på psykisk helse og rus, for det er der Norge ligger etter sammenlignbare land når det gjelder helsetilstanden i befolkningen.